Ja, bra. Jonas, hur syns det här? Natt! Slutt på alle kanter I utsiktsveien her. Når det en boksa og batteri som ikke ligner grisen her. Jeg tror nesten vi må bort og filme litt her. Ja, det greit det. Vi ser her. Så vi sjekker de batteriene de har brukt her. Pina har brukt 750 000. Skal vi se her borte. Det jo helt sykt. Se. Skal vi se, klarer vi å se det? Der ja, åh, sjekk den her altså. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 batterikasser. Da må det bli bra. Og det her ikke... Sånn, her har vi litt mer. Oi, jeg tror det blir artig ting da. Happy New Year 2015!